I går så var det Farmen-premiere på TV 2, og i dagens VG så kunne vi lese at de har vært plaget med å få besøk, som de ikke nødvendigvis ville ha. Mm. Og det kan også virke som det var oss. Ja. Og det er klart, da oppstår spørsmålet sånn internt i hvert fall hos oss. Hvorfor gjorde vi dette? Altså, dette her ble jo slått opp alt for stort. Det var jo ikke noe innbrudd. Vi prøvde bare å være snill og gi dem en liten gave. Det nydeligste trøv med spekemat og øl og syltetøy. Ja. Det var jo det vi ville. Ja. Det var jo en hyggelig gest, for vi tenker at TV 2 behandler det ganske dårlig. De får nesten ikke mat, og de må leve veldig sånn. Det er akkurat som om det er liksom lenge siden. Ja, det, skulle tro det var sånn tidlig 1900-tallet. Det. Ja, men det er litt den svungen. Ja, det er dårlig gjort. Forklar hva vi gjorde, Vegard. Du, det vi gjorde var at vi klekket ut en liten plan basert på tonnevis med erfaring fra henholdsvis marinen, hæren og... sant? Og dette er Farmen, selve gårdsbygningen, ja. Punkt Foxtrot. Der satte vi en hest, det er de som, for der var det hester. Det var hester, og han Gaute Grøttegrav kom av og til på hest og sånt der. Dette er den eneste veien som går inn til Farmen, langs et veldig bratt skråning her. Og den veien går da bort til hovedveien som går her. Vi valgte da å droppes av her borte i Drop of Zone, som vi har kalt punkt alfa. De setter det der. Dette er klokken 3 om natten. Ja, vi tenkte det at det beste var å komme hit klokken 5 om morgenen, så vi kom hit klokken 3 og gikk da i 2 timer hit, etablerte base her. Så lot vi store deler av utstyret vårt ligge igjen her, mens vi gikk da inn i det som vi kaller for våtdrakter. Og det er våtdrakter. Jeg tror alle kaller det for våtdrakter. Ja, alle kaller det for våtdrakter, men vi også. Vi tok på oss våtdrakter og svømte inn til Farmen med litt diverse utstyr, for eksempel et trøy med mat og noen ghillie-suits, altså disse kamuflasjedraktene. Og kom i land da, rett nedenfor gårdsbygningen. Klokken 06.00. Ja. Og noe av det priset vi er lykkelig for i ettertid er at vi også tok med kamera. For vi fikk jo filmet store deler av det, så her kommer rett og slett vår første del av reisen til Farmen. God morgen. Det nærmer seg slutten, og i anledning Mattis messe i dag den 7. oktober vil jeg gjerne gi dere en velfortjent oppmerksomhet. Men, vær raske. Dere har bare 5 minutter på dere før tauet blir hentet, og dere trenger all den næring dere kan få. Velbekomme, mentor. Baggene er pakket, mat, trau, saltstenger, og det bunkes opp med proviant. Og vi skal i følgeplanen gå ut den veien. Ja, altså nå har vi kommet til en fjellknaus. En stein i regningen. En stein i regningen. Ja, vi må bruke det som naturen gir oss av handtak og fordeler. Her er det bare vann. Jeg vet ikke om det går an å se det. Nå er ikke vi så langt ifra selve Farmen, men vi har en god del vann mellom oss og Farmen, så nå er det å ta på seg våtdrakt. Klokken kjemper imot oss. Okay, da går jeg inn i det lille hullet her oppe. Sånn er det lettere å bli født om igjen baklengs inn i vagina. Det er veldig viktig å dra den helt opp på knærne. Det som er lurt når man skal holde seg skjult, er ikke ha noen bedre sko enn dette her, som lyser opp med refleks på hvite natt. Det. Ta en sokk og ta utenpå. Med mindre man har. Med mindre man har. Ninjasko. Ninjasko. Her er jo alle godtakene. Her er det fenalår og røkt makrell og syltetøy og øl og akvitt. Sjokolade og alt. Et sulten Farmen hjerte kan bli her. Er det bra?
Om vi kommer til land og klarte å få levert mattrauet til farmen, eller om vi ble stoppet og skutt og drept av Gaute Grøtagrav, det har vi spart til litt senere, så det skal dere få se resten av senere i sendingen. Men er ikke vi enige om at det er det mest spennende vi har gjort i hele vårt liv? Ja. Jo. Jeg tror vi kommer til å fortsette å angripe farmen utover hele sesongen. Men ikke filme da. Jeg kommer til å fortsette å angripe alt mulig, altså jakten på kjærligheten. Ja. Bam! Gang! God morgen, Norge. Sit down! All sang på grensen. Er det? Watch out. Sommertid. Artilleri. Ja! Velkommen tilbake. Vi skal nå snakke om det som vi gledet oss mest til denne uken, nemlig del 2 av Farmen-opplegget vårt. Vi var da på jakt for å levere godteri og godsaker til Farmen, og hvordan gikk det? Det skal du snart få se. Og var ikke det... Vi hadde ganske høy puls der en periode. Der ja. Oi. En innenfor veldig høy puls. Når vi lå der i kamuflasjedrakter i Lynghaugen, ja. Så var det dumt og dumt og dumt og dumt. Og det som er verdt å nevne var at det også lå noen gummibåter på, til kais der, som vi valgte å bruke som transportmiddel tilbake. Det er klart de låner oss båten. De hadde to båter. Vi tenkte vi skulle bruke den ene til evac. Det vi gjorde med en gang vi kom var selvfølgelig å gå bort til den andre, ta årene forsiktig ut og legge dem i et helt spesielt sted. Sånn er det. Her kommer vår del 2 av The Farmen Haste. Temporary glory is eternal. Ja, og for de som ikke så det gjennom denne blurringen som vi er lovpålagt å legge på, så tok de med seg maten inn i huset, og det var jo det vi ville. Det var det vi ville. Mission accomplished! Eller accomplished. Okay.